Gutter! Hei! Skru på! Skru på! Men kom igjen da! Gjettet! Ta taket! Bakke kjøra! Hvem har? Bare rådde ned.
begynner å spille ball, gutter! Baki, for en mål! Hvor går han på den som Vetle går på? Ja. Kan snu fort. Da fikk vi dagens første scoring. Lambertseter går opp til 1-0 ved spill nummer 14, Niklas Gulbrandsen. Thank you.
samme spillerne vinner ballen hele tiden. Kan vi få ballen ned, eller? Kom igjen da! Bra, Iver! Hvor er det? Thank you.
Baki! Du har ventet opp full farten på Finte! Gære, Anders! Ro ned, Kristian! Niklas! Baki! Hvorfor skal du Finte? Sett fart! Gjett han helt opp i rygg! Nå ser du hvor langt de går, ikke sant? Daniel! Vi vinner, spille! Og vi vinner! Kom igjen, Daniel! Inn i kropp, inn i kropp, inn i kropp! Tre mot en, jo. Bra, jenta! Gjør det enklere! Gå enklere på! Han går over deg! Ja. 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 Ja
hele veien. Jenny, helt oppi nå. Kavla! Daniel! Begge to! Følg med! Bra! Bra! Kom igjen da! I foran målbanken! Nå! Kom igjen der! Her, livet! Han går på samme løpet! Bakki! Ro ned! Jan-Erik! Ro ned, Kristian! Så du hva som skjedde der? Så du hva som skjedde der? Jeg har det nå. Bakki? Må vi gå i? Inn i kropp, kom igjen! Kepsen bak deg! Bra, Gabriel! Herlig! En. Det er det. De følte noe du holdt på her. Lambertseter øker til 2-0 ved spiller nummer 27, Nikolai Tønberg Eikrem. Står på rette stedet, ikke sant? Da, da. Står på rette stedet. Kommer ballen. Ikke.
Da fikk vi en sårt tiltrengt redusering der, og det var spiller nummer 10, Ta Usman. Slipper forbi. Gå opp, sånn som de gjør med dere. Du holder for lang avstand til spilleren. Jeg kommer sikkert deg på midten! Lenge bak deg ned, så du vet hva han kommer. Hold opp i mann. Hva er det du spiller? En av dere!
måler på, hvem måler på? Herlig!